Hei, hei. Glory to God. Her er du igjen, vet du. Amen. Du, det er godt å snakke innom, for jeg har en del, og jeg har lyst til å prate med deg om. Dette er det viktige greiene som jeg har fått av Herren, vet du. Halleluja. Og det er så viktig, forstår du. Det gjelder ditt liv. Halleluja. Amen. Og det her er så viktig for meg å få delt, forstår du. Og det har jeg fått noen ord fra Herren. Halleluja. Og det er de ordene som det er virkelig liv i. Forstår du meg? Det er ikke uten grunn at han sa det, at en mann lever ikke av brød av lene, men har vært et ord som går ut av Guds munn. Amen. Halleluja. Så dette er håp. Dette er liv. Dette er sannheten. Amen. Så det er det jeg har lyst til å prate med deg i dag. Sånn at du får en forståelse av at jeg er en åndelig såmann. Og jeg har lyst til å forkynne det til deg. Jeg bruker noen minutter på det, og så bare leverer et budskap til deg. Og jeg håper du har bare tid til å høre på dette her. For det kan kanskje snu litt på livet ditt. Kanskje jeg er sikker på at du kan mye av denne Bibelen her. Men kanskje jeg kan putte inn forskjellige ting som gjør noen nyanser her, som gjør at du kan få ting på plass, forstår du? Halleluja! Og for du som vet dette her, så kanskje være greit for at jeg repeterer det for deg. Amen. Og så vil jeg ønske jeg bare velsigne deg med de ordene jeg har fått ifra Herren i dag. For jeg ser det, i dag så lever vi i et mørke. Og Satan prøver også å holde oss nede i forskjellige tanker og sinn. Forstår du meg? Og at du klarer kanskje ikke å komme dit som Herren vil ha deg på de høydene. Og det jeg ønsker også å forkynne til deg, det er jo stadig det at du skal leve rikt i Herren, forstår du. Halleluja. Du skal ha et rikt liv i Herren. Amen. Og jeg elsker også å avsløre djevelens grep på mennesket, sånn at du får få tak i Herrens herlighet. Han ønsker å ha deg inn i sitt, forstår du. Amen. Og det er ordet som er Jesus Kristus. Halleluja. Og så skal vi gjøre som Maria, vet du. Hun var gravid. Halleluja. Hun sa til engelen, la meg skje etter ditt ord. Halleluja. Woof. Og så ble hun gravid. Hun ble gravid med ordet. Jesus er ordet. Og du skjønner, Maria, hun var den første som gikk og bærte på ordet. Og hun fødte ordet. Halleluja. Og det ønsker jeg du også skal gjøre, forstår du. Så vi har mye å prate om i kveld. Og jeg har lyst til å bare levere noen ord til deg, så du får en forståelse av dette her. Halleluja. For jeg har mange ganger det, så ser jeg, og jeg har kontakt, vet du, med mange folk, mange brødre, og jeg opplever det stadig at de er, mange ganger så blir de kjørt på sinn og forskjellige ting som holder dem nede i fattigdom, i forskjellige ting i deres liv. Og jeg ønsker at de skal komme over dette her, og komme over skylaget og se hvilken herlighet og velsignelse Faderen har for deg. Amen. Og det er der vi skal være, forstår du. Halleluja. Halleluja. Og jeg skjønner det også, og så er det veldig naturlig for meg å begynne helt i starten i dag, vet du. I ordet. Fordi at der begynte Faderen. Han, når han skapte menneskets start, det var i Bibelen, forstår du, når Faderen talte og det skjedde. Halleluja. Så vi bare begynner i dette verset her, for det er veldig viktig for meg. Og det er 1. Mosebok kapittel 1, og så er det verset 2. Amen. Der står det, jorden var uformet og tom, og mørket lå over dypet. Halleluja. Og Guds ånd svevde over vannflatene. Forstår du? Det er Guds hellige ånd. Den lå sånn over mørket, over fjellknauser, over dypet, forstår du? Over vannene. Den lå sånn og ventet. Halleluja! Og den bare ventet til Faderen skulle tale, forstår du? For det er den hellige ånd. Han er aktiv på Guds ord. For Guds ord er ånd og liv. Og når Guds ord taler, så setter den hellige ånd og så... Og så flyr han går, og så gjør han det som blir tatt. Når Gud sa at det blir lys, den hellige ånd var oppe i verdensrommet og eksploderte et lys. Halleluja! Når det var gjort, så la han seg tilbake igjen. Han la seg tilbake igjen. Og så lå han og hvilte til neste kommando kom. Og den hellige ånd satt i gang på noen brøkseler sekunder. Så skapte det Faderen talte. Og når det var ferdig gjort, så gikk han tilbake. Og så hvilte han over vannene. Halleluja, det er så sterkt, forstår du. Amen. Det er sånn den hellige ånd opererer. Og du skjønner det, at det var helt i staden når Gud skapte verden, forstår du, denne jorda her. Så skapte han til, når alt var pent og ferdig, så skapte han to mennesker, Adam og Eva. Og en sage, forstår du, det var klasserommet. Halleluja. Og Gud var læreren. Og
Han hadde to elever, det var Adam og Eva, og han lærte dem opp i å tale, og det skulle skje, og han var veldig nødvendig, for de hadde fått råderetten, forstår du? Halleluja, og det skjedde nå, forstår du, for han brakte alle dyrene til Adam, og han kalte dem med navn. Der er det dybder, forstår du? Halleluja, Gud har bestandig vært der, han vil at mennesket skal tale hans ord, halleluja, Ezekiel, Gud førte ham ut i ånden, i den dalen var full av bein, forstår du? Er det Gud sa, tal til benene at de skal bli liv. Gud gjorde ikke selv, men han sier mennesker skal tale. Halleluja. Gud har vært der hele tiden, ved at vi mennesker skal tale, forstår du. Halleluja, han vil være vår far, og han vil at vi skal være hans sønner og døtre. Og han vil at vi skal ta tak i dette her og tale hans ord. Halleluja, og skal vi se nå i skriften om det kan gjøre noen forandringer på ditt liv. Om det har noe med hva du taler. Halleluja, la oss se litt på dette her. Amen. Fordi du skjønner det som jeg skal ha tak i med at den hellige ånd, han ligger sånn og hviler over vannene. For at når du tok imot Jesus Kristus, halleluja, så vil jeg si det at du ble tempel for den hellige ånd, forstår du? Halleluja. Og du skjønner det at det i tempelet det så ligger den hellige ånd bare hviler, forstår du? Han ligger og hviler til han hører Guds ord bli talt. Halleluja. Og du har røsten. Når du taler Guds ord, så flyr han ut og gjør det. Hvis du tror det du taler. Amen. Halleluja. Halleluja. Og det her er så viktig, forstår du. Halleluja. Og så vil jeg bare at vi bare fortsetter. Nå så går vi i Josva 1:8. Amen. Og det er så sterkt, forstår du. Halleluja. Og tida flyr, og vi må fly med den. Halleluja. Josva 1:8. Og der står det en hemmelighet. Og den hemmeligheten her sånn. Jeg skal lese den, så skal du skjønne det. Denne boken skal ikke vike fra din munn, men du skal grunne på den dag og natt, så du tar deg vare, så du gjør etter det som står skrevet i den, for at du skal ha fremgang på din vei, og da skal du ferdes viselig. Her står det, denne boken skal ikke vike fra ditt hjerte. Nei, fra din munn. Amen. Halleluja, denne skal ikke vike, men du skal grunne på den dag og natt. Jeg må si det, at denne skrift, den skrivefeil som finnes i skandinaviske bibler, for å si det sånn, der det står grunne på hans ord, er en total feil ting, forstår du? Og her har vi forskjellen på den amerikanske menigheten og den skandinaviske. Hvorfor vi i Europa lever i fattigdom og holder vårt underkua og ikke forstår helt hemmeligheten, forstår du? For hvordan, når du skal lese det ordet her, hvordan kan du grunne med dine lepper? I all verden, hvordan klarer du det? Er det sånn? Nei. Meditere, for det er en gjentagelse av en viktig informasjon, og det her er veldig viktig. Det står i Bibelen, i amerikanske Bibler, eller King James, engelske King James, så står det, you shall meditate on his word, day and night. Så det er meditasjon, så du repeterer Guds ord, halleluja, det her er virkelig viktig, forstår du? Vi skal gå gjennom noen skrifter, så du får se dette her nå, halleluja, for når du taler Guds ord, halleluja, med din munn, forstår du, så skjer det, halleluja, hvorfor? For den hellige ånd ligger og hviler over vannene. Jeg skal ta et annet ord her med en gang, halleluja, så du får en forståelse av at Guds ord har en betydning av vann, forstår du? Det står her i Efeserbrevet 5, og det står det i vers 26. For han skulle hellige den i det han renset den med vannbad i ordet. Og det er menigheten han snakker om. Han ville rense sin menighet ved vannbadet i ordet. Så der er vann og ord er et bad. Halleluja! Og det er en dåp. Halleluja! Begynner å fatte noen. Sånn at den hellige ånd hviler over vannene, så er det over ordet, forstår du? Og når du fyller den ordet her, du fyller den ordet her i ditt tempel, halleluja, så vil den hellige ånd hvile over vannene.
Og forstår du hva jeg snakker om? Halleluja, du får den samme effekten som Gud, forstår jeg? Han tatt og det skjedde. Halleluja. Og når du er kristen og du har fylt deg med Guds ord, forstår du? Og du taler, det skjer. Halleluja, for en hellig ånd blir aktiv på Guds ord. Hvorfor? For det kjærligheten som taler. Gud er kjærligheten, og kjærligheten taler sitt ord. Så skjer en action. Den hellige ånd flyr av gårde, og så gjør det, forstår du? Amen. Halleluja. Så sånn er det, vet du. Og nå må vi bare inn i Romerbrevet 10, 17, for da får en liten peiling på hvorfor vi skal tale ordet sånn. Halleluja. Og da står det, så kommer da troen av det en hører, og det en hører kommer av Guds ord. Amen, en gang til. Så kommer da troen av det en hører, og det en hører kommer av Guds ord. Forstår du meg hva jeg sier for noe her? Troen kommer av Guds ord. Derfor, når du taler Guds ord med dine lepper, så som det står i Josva 1:8, at du skal grunne, du skal meditere på Guds ord dag og natt, for da taler du, og om du skjønner, øret ditt har en bypass forbi ditt sinne og inn i din ånd. Så når du taler, forstår du, så kommer det inn i ditt hjerte, forstår du, for da kommer troen på plass. Det er samme som han sier også, Paulus sier i Romerbrevet 10. Ordet er deg nær i ditt hjerte og din munn. Hvorfor? For du taler og går inn i øra og inn i ånden. Du taler inn i øra og så inn i ånden. Du taler inn i øra og så inn i ånden. Halleluja, hva skjer? Du får en tro som vokser. Og ved den troen, forstår du, så blir den hellige ånd aktivert. For det står, ordet kom dem ikke til nytte. For de blandet den ikke med sin tro. Forstår du meg? Så hvis du bare sier et ord og ikke har tro, så er det null effekt, forstår du? Men du sier Guds ord på en tro, forstår du? Så vil den hellige ånd bli aktivert, og han gjør det. Halleluja! Og det er så godt at du får tak i dette her. Jeg håper det er en velsignelse for deg. Bare følg med på dette her. Halleluja! Og det står en annen ting også. Halleluja, det skal vi inn på nå. Vi kan gå inn i Markus 4, forstår du? Halleluja! Det er noe snadder der, og Gud er så god med sitt ord. Halleluja. Glory be to God. Der blir en del vers der som vi skal lese. Amen. Halleluja, halleluja. Vi kan egentlig bare ta et vers der, og det er... Vi tar flere, vi. Det er Markus 4:13. Og så litt utover. Og da står det, og han sa til dem, forstår dere enda ikke lignelsen? Og det er lignelsen om såmannen, forstår du. Hvordan kan dere da forstå alle de andre lignelsene? Du skjønner, såmannen er ordet, står det. Halleluja. Forstår du meg nå? Vi har akkurat sagt det. Halleluja. Og disse er ved veien. Og disse er de ved veien. Da blir sådd i ved veien, forstår du. Blir sådd. Når de hører ordet, så kommer Satan straks og tar ordet fra dem i deres hjerter. På samme måte er det dem som blir sådd på steingrunn. Når de hører ordet, så blir straks tatt imot det med glede. Men de har ingen rot i seg, derfor så holder det bare ut en tid. Senere når det blir trengsel og forfølgelse for ordets skyld, så tar de anstøt. Andre er de som blir sådd blant torner og tisler. De er slike som hører ordet. Men denne verdens bekymringer og rikdom og bedrag av lystne etter alt annet som kommer inn og kveler ordet. Det er alvorlig. Og det blir uten frukt. Og så har du den siste åkeren. Men de som blir sådd i god jord er de som hører ordet og tar imot det og bærer frukt. Med 30-fold, 60-fold og 100-fold. Halleluja! Og det er så godt. For det er så viktig at det ordet, at du blir tatt, du tar vare på det, forstår du. Halleluja! Og det med det første verset jeg lekste, er et ord der. Så, frøet, såkornet er ordet. Se her. Her sånn, vet du, så har jeg noen såkorn. En påse, forstår du. Og jeg kan, vet du hva? Jesus sier en voldsom, veldig viktig ting her nå. Jesus sier i verset her, såmannen sår ordet.
Halleluja! Og det jeg, forstår du? Jeg såmannen. Jeg sår ordet. Såfrøet ordet. Halleluja! Og du skjønner at dette her en sekk med såkorn, og denne sekken her blir aldri tom. Forstår du meg? Om du leser et vers, så forsvinner ikke den i teksten. Det står der like herlig. Så du kan meditere, meditere, meditere. Halleluja, ordet. For ordet såkorn, forstår du? Og hvis så lenge du har såkorn i din hånd, så det du som har makten over såkornet. Og da vil ikke såkornet gi deg noe effekt. Det vil ikke hjelpe deg. Men hvis du hiver såkornet i... Når du hiver såkornet i jorda, da det jorda som får myndighet og makt over ordet. Og jorda har den kraft til å forvandle såkornet til den frukten du trenger. Amen. Det så veldig mye jeg kan sagt om det, men jeg må bare korte det ned, forstår du. Halleluja. Men du må få tak i det, at det ordet såkornet, og du må så det gjør ved meditere av Guds ord, forstår du. Og hvorfor? For den hellige ånd ligger og hviler over vannene som i ditt tempel, så at du taler ordet med tro. Og så når du ikke har tro, du bare taler og taler, så vil troen komme, for det har vi akkurat lest. Det står i Romerbrevet 10:17. Når du mediterer, så vokser troen, for troen kommer av å høre. Forstår du meg? Og kraftfullt dette her blir, forstår du? Halleluja! Jeg har bare begynt, forstår du? Heng deg fast på dette her. Amen! For det så viktig at vi får tak i dette her, forstår du? Halleluja, halleluja! Og ordet Jesus sier, det liv, og det en ånd. Mitt ord liv, og det ånd. Halleluja! Og når du har såmann, hver gang så tar du ut ord ut av sekken, og sår i din åker. Du tar et nytt ord når du mediterer det, og sår i din åker. Og din åker din ånd, forstår du meg? Og her kommer de fire åkerne som jeg akkurat lest i Markus 4. Det ene torner og tisler. Hvorfor? For du har ugras i åkeren din. For du har fått med deg andre ord. Jeg må legge til det med en gang. Det ikke bare Guds ord som de har såfrø. Men det såfrø hva folk rundt deg sier til deg. De putter ned, de putter inn i deg bekymringer og negativitet. Og det blir ugras i din åker, forstår du? Halleluja! Og det kveler ordet. Torner og tisler. Du ser på TV, forstår du? TV den største, styggeste såmaskin som finnes i hvert hjem. Og den sår ugras. Den pøser ut tonnvis. Og du sitter bare bakover sveis i sofaen. Sjekk etter når du har sett en nyhetssending. Du har igjen ut av det. Du er fattig. Du er tom. Og du er bare full av bekymringer. Nå begynner du å bli forvirret av hva som skjer med EU og husbankrenta og all arbeidsledigheten. Hvorfor? For du har fått feil såkorn i deg. Bekymringer til denne verden kveler ordet. Det hva TV gjør med deg. Det verdensånden som dreper deg som en åndelig mann. Så her veldig viktig at du er nidkjær over din ånd. Forstår du? Halleluja. Og du passer på selv hva du sår inn i den. Amen. Jo, nå Herren bruker dette her voldsomt nå, så jeg må bare fort meg ble opp. Det her ikke meningen å si, men jeg må ta det med en gang. Og det i... Det i... Skal vi se her. Salmos ordspråk skal vi inn i da. Salmos ordspråk kapittel 4. Og det vers 23. Bevar ditt hjerte framfor alt som bevares, for utifra det utgår livet. Forstår du meg nå? Halleluja, bevar ditt hjerte, forstår du? Hvordan gjør du det når du fyller om all søpla som i den verden her? Alle som taler negative ting. Alle som holder deg ned i negative ting, forstår du? Det negative såkord som blir sådd inn i ditt liv, forstår du? Halleluja, bevar ditt hjerte så det ikke skjer. Hold deg nær til Gud og hør på han, og så les ordet, hør på ordet, mediter ordet, for da har du riktig såkorn som går i ordet, forstår du? Halleluja! Jeg veldig opptatt av det. Jeg bruker bare Guds ord hver dag. Jeg går avsides, og jeg mediterer hele tiden, og det holder min tro oppe. Halleluja! Og du er nødt til å være der, og det mye hemmeligheter her, sånn, forstår du, for at du skal være lykkelig kristen, at du skal bli en seirende kristen. Du må holde troen oppe, for det står i Hebreerbrevet 6, den rettferdige, at tro skal da leve. Dersom din tro, dersom, det står for igjen. Men hvis noen drar seg unna, så har jeg ikke behag i ham.
står det i det ordet der. Amen. Så det er veldig viktig at du får tak i dette her. At du har slekt i såkorn, for det gir deg vekst, forstår du. Halleluja! Du blir uknuselig på den måten der. Amen. Så går vi inn i Galaterbrevet 6, forstår du. For vi er hele tiden opptatt av ordet. Amen. Jeg håper at du får tak i dette her i dag, altså. Halleluja, halleluja. Det er Galaterbrevet 6, vers 7 og 8. La dere ikke forføre, for Gud lar seg ikke spotte. For det menneske sår, det skal han høste. Det er såing, ja. For den som sår i sitt kjød skal høste fordervelse. Men den som sår i ånden skal høste evig liv av ånden. Amen! Forstår du meg hvor viktig det er? Det du sår, det skal du høste. Det er jeg veldig opptatt av. Når du sår i ånden, skal du høste velsignelsen. Forstår du meg? Så jeg og Jesus sier om ordet sitt. Mitt ord er ånd, og det er liv. Det er eneste måten jeg kan så ånd og få ved høst av velsignelse, det er Guds ord. For Jesus sier det er Guds ord er ånd. Forstår du meg? Så Guds ord er veldig viktig at jeg fyller min åker hele tiden. Og jeg passer på selv at ikke jeg taler noe negativt. Jeg taler ikke ord som vil påvirke meg. Du skjønner at jeg kan så feil. Satan påvirker sinnet alle mennesker, til og med mitt. Han maler opp en situasjon rundt meg som ser elendig ut. Fordi han vil jeg skal tale. Han har ikke selv noen myndighet til å tale over mitt liv og forbanne meg. Derfor er det viktig for han å sette bilder i meg. Så at jeg begynner å tale og profetere Satans ord. Jeg sier, nei, nå er det gærent. Nei, nå blir jeg syk. Nå blir jeg konkurs. Jeg mister alt. Alt sammen går gærent. Når jeg begynner å si dette her, for Satan har vist meg det, så får jeg det. Forstår du meg? For da så jeg etter kjøden. Og jeg skal høste fordervelse. Det er det som Satan vil. Det er sånn han forbanner deg med at han begynner å sette ord i munnen din. Du taler Satans ord, og du får en høst på det. Så vær forsiktig. Derfor er det viktig at vi er i ordet. Du taler ordet. Mediter Guds ord. Halleluja. Halleluja. Du skjønner det. Når jeg mediterer Guds ord, så skjer det tre ting. Jeg minner Faderen på hans løfter. Nummer 1. Nummer 2. Jeg mediterer, og jeg får en høst på det. Jeg vil bli høst av en velsignelse. Nummer 3. Jeg står med sverd opp i trynet på djevelen og skamskjæreren med Guds ord. Det er eneste måten jeg kan gå til angrep på Satan. Det er med Guds ord. Jesus gjorde det selv når han ble fristet i ørkenen. Det står skrevet, sa han. Halleluja. Og så slakta han djevelen totalt. Det er sånn vi er. Derfor skal vi utbyde med en rustning og en sverd. Den hellige ånds sverd som er ordet. Forstår du nå, eller? Og den hellige ånd som bare ligger sånn over vannene i ditt tempel og vest. Jeg venter på ny befaling. Og når troen din vokser, for du mediterer Guds ord. Du hører Satan bruker folk tale negative ting. Du står i en kamp. Det ser helt krise ut. Men du bare velger en ting. Halleluja, da sier du sånn som meg. Det jeg ser rundt meg, det er bare fakta, men ikke sannheten. For her er sannheten. Min Gud skal etter sin rikdom fylle all min trang i Kristus Jesus. Halleluja, det er min sannhet. Og en annen sannhet er, så står i Bibelen, jeg sier det står skrevet. Gi Gud all ære, for han leder meg alltid til seier. Halleluja. Er det ikke sånn med vi som er foreldre? Vi ønsker å lære våre barn. Barn og tale, forstår du? Du lærer de opp på å tale. Du driver ikke å kleise med de. Ble, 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 ble. Du lærer ikke noen annet. Når de vokser opp, så blir de og taler de bare. Ble, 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 ble. Det er ikke noe språk det. Du vil bare begynne å lære de ordentlig språk. Det er sånn Gud i himmelen også. Han vil lære deg ordentlig språk. Og dette er språket. Du taler i tro. Halleluja! Det Gud har sagt gjennom hele Bibelen. Forstår du meg? Og det er mange som står og ber, står foran Guds tron og ber feil. De ber om alle de manglene de har. De hjelper ingenting. Hvordan bruker du tro på det? Du sier, kjære Gud, hjelp meg, for nå er jeg syk. Og jeg har mistet det, og bilen har krasjet, og alt går gærlig. Hvordan bønn er det? Da er det samme som å stå foran Guds krone, så Guds trone, så sier du bare, blæ, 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 blæ. Han skjønner ikke hva du sier, for det språket har ikke du lært av han. Han taler et annet språk, og det er Guds ord. Du må lære å tale Guds ord, så at Gud kan høre og forstå deg. Hvis ikke, så blir det bare babyspråk. Og babyspråket er det negative, det forderva språket som er i verden. Ikke tal det. Jeg har lært meg oppe selv i mange år. Jeg taler ikke negativt.
Jeg holder heller munn. Og jeg ikke enig med folk som ber meg å være enig når du taler negativt. Vet du hva jeg sier da? Det er mitt svar. Jeg ikke enig med det. Det så to og tre enige. Forstår du? To og tre vittnesagn enige, så skal en hva sak stå fast. Står det. Forstår du meg? Så hvis jeg sier meg enig i en som klager over sitt liv, så vil han få en krise over sitt liv. Så jeg veldig forsiktig. Jeg ikke enig. Hvis en taler til meg, sier jeg er syk, jeg kommer til å dø snart. Sier jeg da. Det alt jeg sier. Ikke noe mer enn det. Amen. Så vi må bruke tunga vår, og vi må tale riktig. Det hele greia, skjønner du. Vet du hva jeg holder på nå med deg? Nå naglet jeg Satan fast til parketten. Hvis du tar dette her til deg og begynner å leve etter dette her, så vil du vokse og bli en voksen mann i Kristus. Voksen søster i Kristus. Halleluja. Og det er nødvendig i disse dager. For Satan har sannelig vred. Halleluja. Men det skal ikke stoppe deg å ta fra sverdet. Halleluja. Du skal skamslå den. Skikkelig. Så nå fortsetter vi, altså bare nagler vi styggen til parketten, vet du. Halleluja. Så skal vi se hvor langt kommer jeg da. Amen. Jo, det var så skal du høste. Så ikke så fordervelse, men så Guds ord. Uansett hva som skjer rundt deg. Uansett hvor sur og dritlei du er, unnskyld språket her. Og alt er som børt, og alt har gått gærent. Men si, min Gud skal etter sin rikdom fylle all min trang i Kristus i herlighet, i Jesu navn. Du ljuger ikke, men du taler Guds ord, og du bygger opp en tro etterpå, så går du bare og danser midt i ulykka, og så ser du etter slutt at engler kommer inn i ditt liv med masse mirakler, og du vil bare se at du tversnur hele situasjonen, for det handler nettopp om det, at du skal tale det du vil du skal ha, ikke tal det du har, ikke gjør det. Tenk om Jesus hadde gjort det når han sto i båten, vet du, og det blåste, og det var storm. Han reiser seg opp, han talte til stormen, stille, sa han. Tenk om han sa, nei fytti, her blåser det fælt, og det er jo storm, det her går gærent. Det er jo svære bølger. Hvis Jesus skulle ha sagt sånn, det hadde ikke tatt mange sekunder før hele bølgen hadde gått under, med alle folka. Så Gud taler, Jesus taler hele tiden hva han vil se. Han sa til bestandig til de som var døde, barna er ikke dødt, men sover. Halleluja, han gjør mulighet for at de gjør et mirakel. Du er blitt helbredet. Halleluja, Gud, Jesus gjorde sånn hele tiden, han talte ikke det han så. Han så masse stygge situasjoner, han talte det aldri. Halleluja, nei, jeg må videre, halleluja. Og det er så godt, dette her er Bibel, dette her er fint, forstår du. Og du har så godt av dette her, amen. Jeg prøver å holde talen nede i få minutter, men jeg klarer ikke. Jeg bare flyter jord her, og det er vanskelig. Jeg kan ikke stoppe nå, vet du. Amen, halleluja. Det er som jeg sa nå akkurat. Det er jo det at Satan, han ønsker jo. Han ønsker at vi skal tale det vi ser, forstår du. For da får du ikke noe bedre, da får du bare verre. Fordi at når jeg taler det jeg ser, for det er det Satan har vist meg. Da er jeg lydig Satan, og han vil sende inn noen dæmoner i min fremtid, forstår du. Og så vil han ødelegge resten av min fremtid. Det er det som skjer, forstår du. Fordi at det står sånn som det ordet som jeg er veldig opptatt av. To og tre vittners utsagn skal enhver sak stå fast. Så hvis jeg vitner med Gud, og jeg mediterer Guds ord, jeg sier det hele dagen, jeg sår en svær kornåken på bare Guds ord, så er det min sannhet, og det er den saken som står fast. Jeg vitner da med Gud. Men hvis du vitner det du ser, det her er like naturlig som naturloven, tyngdeloven, forstår du meg? Hvis du vitner det Satan har vist deg, så er det det du får. Halleluja, for da står den saken fast. Du må forstå hva jeg sier nå. Halleluja. Og jeg skal vise deg hvorfor. Hvis du ser i Jobb 1, kapittel 1, og så er det i vers... Nå skal vi se, jeg glemte jo ikke vers det var, ja. 11, var det? 11, var det. Halleluja. Og her er det som Satan sier til Gud når han står innenfor Guds trone og anklager Jobb. Men rekk bare ut din hånd og slå alt det han har, så skal han helt sikkert forbanne deg rett framfor ditt åsyn. Det sier Satan til Gud. Forbann Jobb. Her gir Satan en... Satan prøver å rette seg til Gud her, egentlig. Temmelig frekt. Og så sier forbann Jobb, og han vil snu deg ryggen.
Forstår du meg? Og det lille verset der, det bekrefter det at Satan er kun ute etter meg og deg til å tale forbannelse over vårt liv og over andres liv. Forstår du meg? Det er sånn det henger sammen. Så ikke, jeg håper du, dette må du ta veldig alvorlig, og så må du ikke tale mer negativt, ok? For da har du skjønt det. For at nå har du talt mye negativt i ditt liv, vet du. Så du kan tenke deg at nå har du en åker på 10-15 mål. Bare full av ugras, forstår du? For du har talt søppel over ditt liv i alle år. Halleluja, forstår du det? Når du er 50 år gammel, du har talt søppel i 50 år. Så den er gjengrodd av bare brennesler og sånt nå. Det er søppel. Det er den høsten du får. Og du skjønner det, en kornbonde, han tenker ikke sånn at det er det samme hva jeg sår i åkeren min. For det som vokser da, vet du, det bare spiser jeg da, det er høst der, vet du. Og så en bonde er det. Han skal ut og jo, han skal jo da torner og tisler og brennesler og spise det. Nei, det er ikke bra bonde i det hele tatt. Han har en god plan over sin åker. Halleluja. Og han rødder, han får kvist og alt sammen. Han gir jorda næring, gjødsling. Han vanner, han forbereder. Og sånn at det er vitaminer, mineraler i jorda. Halleluja. Og etterpå så kjenner han kvaliteten på jorda. Før han begynner å så. Og så setter han sin lit på at dette her skal gro bra. Og den rein fin vete han har sådd. Så er det det som han får som høst. Amen. Så det tar en tid nå, så ikke så mer fordervelse i din åker, så at du kan luke opp all ugresset i Jesu navn. Så skal begynner du med å så vete dette. Halleluja. For du må ikke få mer av den høsten som du har hatt i ditt liv. For da når dette her begynner å komme på plass for deg, så vil du skjønne at livet ditt vil få total forandring. Halleluja. Vi skal snart runde her, men at vi går nå inn i, vi skal inn i ordspråket ditt igjen. Og det er i kapittel, ordspråket i kapittel 18. Og så 20 og 21. Og jeg taler jo fortsatt om dette her med såing. Det er veldig viktig. For det står da at ordet skal være nær i din munn og ditt hjerte. Og Gud sa i Josva 1:8, mediter på mitt ord dag og natt. Halleluja, hele tida, tal Guds ord. Du er egentlig lei av det, men du stopper ikke. Du har tørr i kjeften, og du har vondt i hodet. Du taler. Du stopper ikke. Mediter. For da skal du få en god høst. Forstår du? Amen. For det du sår, det skal du høste. Her står det. En manns mage blir mettet av frukten av hans munn. Er ikke det litt rart? Men grøden av hans lepper blir han mettet. Og det er det du taler. Det metter du i din ånd. Ditt liv blir mettet av det. Det er det du får. Det du sår skal du høste. Det er det det står her. Neste vers, som er enda verre, eller mer alvorlig. Død og liv er i tungens makt. Og de som elsker den skal ete frukten av den. Ok, så det er ikke Satan som ødelegger ditt liv. Og det er ikke Gud som bestemmer at du skal dø. Nei, du taler den elendigheten over ditt eget liv selv. Forstår du meg? Du skal ete frukten av dine lepper. Du taler død over ditt eget liv. Forstår du meg? Og Jesus sier et annet sted også om ord. Det du sier som er mer enn ja, ja og nei, nei, det er av det onde. Fordi du taler det. Og det må du ikke gjøre. For hvert et ord hos Satan, han er kynisk på det. Han hører et ondt ord. Han går med en gang på handling. Han venter ikke. Han nå jobber på overtid for å få drept deg. Og det gjør med de ordene du selv har talt, for han har lov til det. Han viser deg, og du får alternativ, du får valg hver dag. Han viser deg en elendig situasjon. Hva er det du taler da? Taler du det du ser, eller tar du Guds ord? Men hvis ikke du har lest Guds ord, så kan du ikke tale det ordet, for du vet ikke om det. Så derfor så være bra å være full av Guds ord, så at du enhver tid bare taler, for den hellige ånd vil komme opp med det riktige ordet, i den rette situasjonen. Og jeg må si en annen ting også. Halleluja. At det er Gud, at det står i første Mosebok, Gud, han talte, og det kom frukt der. Og alle hadde frø i seg, hver etter hvert slag. Forstår du meg? Her er hele basicen, forstår du? Til talesammenhengen. Hver etter hvert slag. Trenger du helbredelse, så mediterer du helbredelsesord. Forstår du meg? Om helse. I mine sår har jeg fått legedom. I dine sår har jeg fått legedom. I dine sår har jeg fått legedom. De begynner å si det. Og da kommer legedommen på plass, for da får du en åker av legedom. Forstår du meg? En grønnsakshage, du har en rekke med gulrøtter, du har en rekke med tomater, du har en rekke med blomkål.
Forstår du meg? Så har du en fin hage, og det å arbeide på din frelse. Halleluja. Det sånn du taler, sånn som du trenger det. Det økonomien, så taler det inn. Mediter økonomi. Halleluja. Han har kronet meg med rikdommer. Halleluja. Og det sånn at, og alle de ordene som står her sånn om rikdommer og sånne ting, bare ta det over ditt liv. Halleluja. For da skjer det, da kommer det, forstår du. Så ikke ha, vær en sånn bonde som bare høster inn av den søpla som allerede sådd. Det er brennesle og sånn, det er uspiselig. Begynn å også få en spiselig åker. Begynn å arbeide på din frelse, min venn. Halleluja. Og det her er veldig viktig, forstår du. At du får med deg dette her. Amen. Halleluja. Så at du bare tenker på det, min venn, at du bestandig taler. Du taler det du ser. Amen. Det er det du gjør. Du må, nei, jeg mener, unnskyld meg. Ikke ta det du ser, men ta det du vil se. Halleluja. For Satan jobber hele tiden på mennesket, sånn at du taler tull. Forstår du meg? Ikke gjør det. Gud er imot det. For derva taler, Gud hater det. Amen. Det er veldig viktig at vi får det på plass. Halleluja. Da skal jeg bare avrunde med ett ord her. Halleluja. Og det er i Filipperne. Og jeg har nevnt også det, men jeg bare leste det, så jeg har lyst til å lese det for deg også. Og der står det: Derfor, mine kjære, slik som dere alltid har vært lydige, ikke bare da jeg var hos dere, men mye mer når jeg var mye mer nå ved mitt fravær, så arbeid på deres egen frelse med frykt og beven. Så arbeid på deres frelse. Det er det du gjør, forstår du. Arbeid er ikke bestandig så veldig koselig, men vær retningsstyrt. Arbeid på din frelse. Og det er mediter. Halleluja. Mediter Guds ord. Forstår du meg? For at du har den hellige ånd som hviler over ordet. Han hviler over vannene i din ånd. Halleluja. Og du skjønner at når du bare bygger deg opp på meditasjon, forstår du? Halleluja, så kommer troen på plass. Halleluja. Og du blir en klippe med tro. Halleluja. Og du blir fyllt av nidkjærhet når Satan bare prøver å tulle med deg. Du bare, puff, du tar ned Jesu navn også. Halleluja. Bygg deg opp. Halleluja. Så ikke ha fokus på dine følelser, for Satan bruker det. Forstår du meg? Satan bruker dine følelser. Du skjønner at sjelen er ikke frelst. Den blir omvendt i en helliggjørelse. Forstår du meg? Det er bare sånn, jeg bare tar et par minutter på dette her nå da, så skal vi slutte av her. Og det er jo nettopp sånn at du er en ånd, du har en sjel og du bor i en kropp. Forstår du meg? Og at når du blir nyfrelst, så er det at kjøttet ditt går foran. Forstår du meg? Og så er det sjelen etter, og så er det ånden går bak som en dilter etter som en hale, forstår du? På det, og du skal, og veksten er at du bytter plass, forstår du? Sånn at du blir lei av å høre på denne her sjelen som når du vokser, vet du, blir stor og sterk i Kristus Jesus. Halleluja. Og så har du denne sjelen som flyr opp og ned, og plutselig veldig glad, og så er han sinnet og lei, og orker ikke mer av alt dette her. Og du blir lei av det jager på til sjelen, forstår du. Så du tar sjelen i nakken, og så bare hiver den bak. Og nå har du byttet rekke. Nå har du kommet foran, forstår du. Nå er sjelen bak, for du er lei av det masa hans. Faen, du kan ikke stole på en som er oppe i loft og er i kjelleren, og er humørsyk, så du holder. Nei, ånden, forstår du, den tror, sjelen føler, fornuften tenker. Fornuften er fornuftig, logisk og matematisk, er ditt sinn, det er din forstand, forstår du meg? Halleluja. Så nå er du i rekka nummer to, forstår du. Men nå begynner du også å tale profetisk, du går på møter, du hører på musikk, og du bare fyller av med Guds ord, og du bare blir sterk i Kristus Jesus. Men nå må du bare begynne å være lydig i Herren, så må du forbi kjøttet, forstår du meg? Og det her er veldig viktig å komme forbi kjøttet. Og du er full av tro på Herren, forstår du? Og du må bare gjøre noe i troen. Men kjøttet sier, nei, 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 ikke stopp her. Det der er ikke fornuftig, vet du. Ro deg ned. Ikke det der tullet der. Er du klar over at du kommer til å gjøre et kjempestor feil her? Bare ro deg ned, sier kjøttet. Og så blir du redd, og så trekker jeg tilbake i rekka for støtt som nummer to, og du bare går videre. Men Herren kaller på ditt hjerte, og du er full av Guds kraft, du er full av Guds ord. Halleluja, du bare vet du må strekke ut staven, du må gå i ånden, forstår du. Du går og strekker deg frem igjen, og kjøttet bør blokkere deg. Til slutt så blir du så lei av kjøttet, forstår du, at du tar tak i kjøttet, og hiver deg bakerst i rekka, forstår du. Halleluja, og da er kjøttet hale, og du er hodet i ånden, og da er du voksen mann i Kristus Jesus. Halleluja, når det blir en plassbytte, forstår du. Halleluja, for at du skal være foran. Hvorfor? Fordi du har hodet. Og hva er på hodet? Jo, det er øyner.
Tidligere når kjøttet gikk foran, så var kjøttet å kikke på. Og på alt det verslige søpla som var i verden, du var opptatt av det. Du hørte, forstår du, ørene sitte også på hodet. Du hørte på det verslige tinga, forstår du, også bare ødela du alt som var i ånden din. Forstår du meg? Men når du har hilt kjøttet bak, så er det ånden som går foran. Og nå er du i hodet, og på det åndelige hodet så er det også øyne. Og du ser etter Herren, du setter øya dine på Jesus Kristus. Og ørene, du vil høre hva den hellige han sier til deg. Halleluja! Og da blir det en riktig ledelse på alt sammen. Og når du går i ånden, du går i tro. Ånden din kan bare tro, sjelen din bare føler, fornuften bare tenker. Forstår du meg? Det er forskjell på disse her. Du er ved at du skal forstå dette her nå. Når du går foran her nå, så søker du det åndelige, for du er på vei til himmelen. Du vandrer i ånden, i tro, forstår du? Halleluja! Og du skjønner det, at det nå, da blir du, og når du er full av den hellige ånd, så vil den hellige ånd begynne å lokke og dra på din sjel. Det er det som skjer. Og din sjel, han begynner å like og elske den hellige ånd. Halleluja! Og når den hellige, når sjelen er blitt kjempeforelsket i den hellige ånd, forstår du meg? Du har kjøttet alene bak her. Og nå er det tida inne for å sulte ut. Ikke fôr kjøttet ditt med mer dritt ifra verden. Ikke se på de TV-kanalene du pleide å se på. Ikke ble på de der tullene på Facebook, alt det driten var på PC-en og internett. Ikke gjør det. Når du gir kjøttet ditt næring, forstår du, så blir det som det står i Peters brev, at du får strid i sjelen. Halleluja! Fordi du blir tvesinnet, som det står i Jakobs brev, så står det at den som har tvesinnet må ikke tro han får noe. Hvordan blir jeg tvesinnet da, sier du? Jo, det er enkelt. Hør her nå. Du, at ånden din, den har en tanke, og det er at Gud er god, du skal vandre i ånden. Kjøttet ditt har også en tanke, og den sier det er umulig, derfor det er ikke fornuftig, det er ikke matematisk. Så ånd og kjøtt står hverandre imot, de kan ikke samarbeide, forstår du? Og når de her står og jager, du har tvesinnet, du har to hoder nå, du kan ikke få noe. Halleluja! Når du blir der, så kan ikke du være i brand, forstår du? Du blir lunka kristen, du som har tvesinnet er lunka kristen. Du må ta en avgjørelse snart og kaste kjøttet bak deg og gå i ånden og ferdig med det. Ikke hør på din sjel, for den skal gå lydig ved siden av deg som en dressur bikkje. Forstår du meg? Aldri hør på din sjel. Gud taler aldri gjennom din sjel. Han gjør ikke det. Han taler gjennom sitt ord. Og det skal du føle uansett hva du føler. Amen. Og da blir du en voksen kristen. Halleluja. Og da voksne sønner Herren er på jakt etter i dag. Amen. Akkurat det er godt. Gud rikelig velsigne deg i Jesu navn. Og før jeg lukker boka nå, skal jeg bare be over deg. Halleluja. Jeg klarte å holde meg nede. Nå er jeg bare på 3 kvarter, vet du. Halleluja. Vi prøver å gå ned i tid. Amen. I himmelske far, jeg bare priser deg for de som har sett og fått med seg dette her nå, far. Jeg takker deg, far. Halleluja. For dine sønner og døtre reiser opp i Jesu navn og blir lys. Halleluja. Og de fyller seg med ditt ord. De fyller tempelet med ord, far. Halleluja. For den hellige ånd ligger bare aktiv og venter på at ordet skal bli tatt ut fra tempelet. Halleluja. For de knytter sin tro med sin ånd og taler ditt ord, far, så vil den hellige ånd sette i gang. Det skjer noe i åndeverden. Halleluja. Og jeg bare takker deg, far, for du gjør dette her. At ditt folke i denne tiden her skal reise seg opp i Jesu navn. Amen. Glory to God. Halleluja. Så snakkes vi. Vær velsignet i Jesu navn.